Nei, vi sitter med Ketil Ferber. Man finner disse sørpingene overalt, og i Gjøvik av alle steder. Hvorfor her? Ja, si det. Det var vel en tilfeldighet, kanskje. Jeg har gjort hockeyverdenen min. Først og fremst er det ikke noe sørping, jeg er en skjebring. Det er det viktige min del. Så, jeg også, faktisk. Ja. Så... Jeg har jo gått mine barneår i Sparta, i Sarpsborg. Da Sparta gikk konkurs i, var det i 94, så reiste jeg til Fredrikstad og var i Stjerne i en rekke år. Hadde en fantastisk opplevelse disse fem årene der med Stjerne. Og det førte jo igjen til at jeg flyttet til Sverige og var trener der borte i 4 år var det vel. Og så begynte det vel å nærme seg at jeg igjen skulle begynne på skolen, sønnen min, og da kom jeg i kontakt med Gjøvik. De hadde store ambisjoner den gangen om å komme opp i systemet. Så da havna vi her i 2006, og siden det så har jeg vært her på Gjøvik. Og så var det noen år som vi var i Stora med Yngres. Faktisk 5 år ble det der også. Jeg har reist litt rundt, ja. Ja. Og så har du forskjellige roller her, og assistenttrener, og så ble du... Ja, jeg kommer hit... Styre har du vært her i, og det er jo... Ja. Jeg gjør min andre sesjon som trener her nå. Jeg er jo Alexander Smirnoff, og jeg var jo trener i 2005-2006 var vi som Alexander Smirnoff, og etter det så tok jeg over og hadde hovedansvar i 3 eller 4 sesonger. Mm. Og så... trappet vi ned det, da skulle jeg gi meg med hockey, og så havnet vi på Hamar, og nå er vi tilbake her, og nå har jeg gjort alle vervet som sier. Nå har jeg endt opp som daglig leder og vært sportsjef, og så er jeg assistenttrener i tillegg, under Patrick Bernier. Det er rene poteter da, i Gjøvik. Poteter er viktig her på Innlandet, så jeg har vært brukt til det meste her i klubben, og det er jeg glad for. Det er en liten klubb med veldig interessert og gode medlemmer som gjør en stor jobb. Mm. Men det, jeg må jo si det at dere, hvis jeg ser tilbake på det du har vært med på, så det er ekstremt bred erfaring innen folket. Det er ikke noe tydelig om det. Og der kommer jo klubben til gode. Ja, jeg håper at jeg kan gi noe tilbake den klubben her. Altså, hockeyen har jo vært en av de veldig store delene av mitt liv, så det er jo jeg har jo egentlig alt å takke hockeyen for at jeg er der jeg er i dag, så jeg merker jo det når isen forsvinner og det blir 2 til 3 uker uten noe, da kribler det fælt i beina og blir fort rastløs, ja. Mm. Men det å være, altså Gjøvik da, er ikke så ofte jeg passerer eller er innom Gjøvik når jeg kjører her, men det er midt mellom Hamar og Lillehammer, og sånn er det jo på en måte å være en klubb mellom de to. Ja, hva skal jeg svare på det? Vi er jo en klubb som har vært litt i bakhevet, ja. Men de siste årene så har vi fått et utrolig godt samarbeid. Først og fremst med Lillehammer, som vi har vært farmerklubb til, vi har vært en sånn støtteklubb til. Og vi har også veldig godt samarbeid med Storhamar, så vi... Nei, det er greit, og de ser at vi jobber godt og stabilt og har gode visjoner og bra ambisjoner, så vi begynner å bli en stor lillebror for dem, ja. Mm. Og sånn er det med publikum, altså det bor jo rundt 30 000 mennesker i Gjøvik.
Men regionen i seg selv er jo nesten oppe i 100 000, og hvis du tar med Toten og Søndre Nordjylland og sånt nå, så hvordan er publikumsinteressen her? Den er jo ikke til å hoppe i taket. Vi på Gjøvik så er vi jo den klubben som har den mest stabile og den største til publikumstilstrømningen. Mm. Så vi ligger vel et snitt rundt 500 mennesker, sånn cirka, tror jeg. Men det er klart at med prestasjoner så vil nok det også øke. Så vi har en god tro på det. Mm. Og så er det selvfølgelig en imponerende hall. Jeg har aldri vært der, for å være helt ærlig, men når vi ser inn i hallen her, sånn, så er det jo... Ja, det er sikkert mange som har vært der, men det er jo... Den har jo kanskje den kuleste hallen i Norge, vil jeg påstå. Ja, den er veldig spesiell. Den er jo sprengt inn i fjellet, og publikumskapasitet på ca. 5.500. Vi er heldige som har en så flott hall, men allikevel så bærer preget nå at den er lite, det trengs å gjøres mye, for det har ikke vært gjort så mye siden OL var her i 94, og det begynner som kjent å bli noen år siden. Ja. Men har du en dialog med kommunen på det? For det er jo kommunen som har stillet opp her. Og... Ja, altså GOA er jo et aksjeselskap som er eid av Gjøvik kommune, så ja, vi har jo våre formeninger, og Gjøvik kommune eller Goa har sine formeninger, hva som gjøres, og det koster jo penger å pusse opp den hallen her igjen, så vi får bare håpe at det kommer med tid og stunder. Mm. Og så tenker jeg litt på laget sin prestasjoner også. Det er jo det er vel femte året det er i første divisjon nå, etter opprykket fra andre divisjon. To tøffe år til å begynne med, men så skjedde det noe et eller annet, i hvert fall med poengfangsten, altså at man har vært på en måte liksom midt på tabellen de siste årene. Hva er ambisjoner, og har du på en måte har ønske om å være enda lenger opp? Ja, vi har jo et veldig klart utstakket mål om hvor vi skal. Som ikke så mange kjenner kanskje, så har Gjøvik satsa hardt for å komme opp og brukt mye penger opp gjennom årene. Det har ført til at vi har slitt med økonomi, og det har ført jo til en degradering til andre divisjon og så videre. Vi har nå et klart utstakket mål, det er først og fremst å ha en stabil økonomi, og så klare bygge sten for sten og klare de målsettingene som vi setter per år, og til nå så har vi klart det. Vi driver godt økonomisk, og vi har klart, som sagt, de sportlige målene våre hvert år. Og samtidig så ser vi at det er veldig viktig å bygge en egen ungdomsavdeling. Så vi ser at det er viktig at alle disse tannhjulene går i hverandre, og utifra det så skal vi bygge et resultat. Og det i løpet av en femårsperiode nå, den blir satt med den målsetningen nå, så skal vi ha mulighet til å etablere oss i Fjordkraftligaen, som det heter nå, så vil tiden vise. Det kan jo bli mange skjær i sjøen, så vi må komme oss rundt, men vi har i hvert fall det hovedmålet vårt er at vi skal ha en sunn og stabil økonomi og et godt renommé. Og hvordan er det med det å innhente økonomi til klubben her i Gjøvik-området? Er det mange store som er å hente fra? Ja, det er mange store bedrifter her også, så det er jo også en ting som tar tid. Vi skulle kanskje ønske oss litt mer økonomisk hjelp på veien, men vi har veldig positive sponsorer, og,
Og det ser vi positivt på fremover, at det er en sak som presterer vi bedre, så vil nok sponsorer være med oss i større grad også. Mm. Helt til slutt, det med juniorsatsing og sånn, altså dere har jo hentet, det er jo, dere har jo samarbeid med Lillehammer, og dere henter jo også yngre spillere fra Storhammer også, men hvordan er ståa i junioravdelingen til Gjøvik? Altså det er, i og med at vi begynte å satse på det nå for 5 år tilbake, så ser vi at det blir flere og flere barn hvert år. Vi har per nå ikke så mange å ta opp i A-lagsvalen fra egne rekker, men det håper vi å komme nå i løpet av en 5-årsperiode, at vi kan begynne å rekruttere fra egen, høste fruktene fra egen stad. Mm. Ja. Og så får vi håpe at sesongen starter om drøy 3 måneder, da. Jeg regner at alle indikasjoner er grønne på det. Ja, det har vært et veldig spesielt år nå. Vi har jo levd i boble, og jeg tror vel at fram til jul så må vi nok fortsatt leve den bobla, om det kan bli muligheter for, vi har hatt flaks, så vi har hatt mulighet til å ha 200 tidskru på alle hjemmekampene fram til det blir stengt helt ned, i og med at vi har den hallen og muligheten for å spre folk utover, så vi får i hvert fall håpe at vi kan begynne med 200 mennesker, og så får vi håpe at det åpner sakte men sikkert opp igjen, så vi blir kvitt denne dritten her. Ja. Da får jeg ønske deg at jeg lykker så mye, eller lykke til med sesongen som kommer, og god sommer, ikke minst. Like så, takk.